fra Vikersund. Men Marius. Ser det fint ut av Marius. Det blir bra. Se på deg, Marius. Lindvik! Rett ut på sletta der 30.000 slovenere står, men let me entertain you fra Robbie Williams. Det det han kjører på sletta der. Det skal Gjelar slite med å følge opp 240 meter. Ja, det helt fantastisk start. Nå tror jeg nok også kanskje en slovener han ser at kan få litt motstand I dag. Lær, fantastisk nedslag på 240 meter på Lindvik. Og da runger også Planica-sangen rundt på sletta og se på reaksjonen der. Vi med nå, Andreas. Ja, vi med til å starte, det herlig. 19, 19 og 19 som... Du gjør like godt hopp nå som I første gang. Kom igjen nå. Skal ikke stå langt bare for å gå forbi Østerrike. Og der, Marius. Fint ut igjennom, Marius. Må det mye fly ut av. Ja, da kommer Marius, ja, det over 240 meter det. Et nytt kjempehopp av Marius Lindvik, han 240 I den første omgangen, og han kan danse seg videre til Planica-sangen til 241 og en halv. Jeg ser Marius ut av gangen her, smekk ski opp med en gang, klar til å fly. Klar å holde skia så flat nedover, ligger helt ro og banker nedslag på 241 og en halv. Han har gjort fire skihopp over 240 I denne konkurransen. Det Timmy Sykes, Marius Lindvik.